Ja, og hva er siste nytt fra Fredrikshavn, Julie? Mari Moli er usikker i det vi går inn i finalespillet, og hvor står Norge da, Gro? Jeg synes det er veldig synd for Norge at Mari er usikker, for hun har vært god i de siste kampene. Hun virker til å trives i en forsvarssjefsrolle. Så jeg håper virkelig at hun ikke er alvorlig skadet. Og dersom det viser seg at kneet det funker ikke, hva bør det norske teamet gjøre da? Jeg tenker at det er en naturlig tanke å ringe Ida Alstad, fordi hun er en spiller som kan gå inn og løse en sånn oppgave. Men jeg håper jo selvfølgelig at Mari skal fortsette i den stimen som jeg har vært i de siste kampene, for da har jeg vært veldig god. Men Moli på 80% holder det for Norge for å nå en medalje? Nei, jeg tror vi må ha alle på 100%. Det tror jeg. Dette her er altså finalespill. Det er kvart eller det er fiasko, og vi bygger opp til kampen mot Tyskland fra klokka 20.